Hallo, folkens. William her. Hjellig velkommen tilbake til min kanal. Jeg glemmer meg hele tiden å si det. Egentlig skal jeg si hallo, folkens. William her. Og i dag skal vi spille mer snærdings. Snærdings heter det. Nei, det gjør det ikke. Ja, vi vil. Se på den bilden her. En gang har vi kanskje da. Men i hvert fall, den startet med meg. Nå, i forrige episode så hadde vi den, tror jeg. Og nå har jeg skaffet med oss den. Snart har vi råd til den, altså er 7000 og hva sånn. Og så får vi nye oppgaver på denne City Driving. Ja, nå har jeg jo lest før vårk sendt til jobben, men... smyger. Ok, bare kjør. Der er han, bra. Ja, nå skal vi kjøre den her. Sende jobb, så må jeg være kjapp. Ikke så lenge til å jobbe med bønna. Bønna om... ja, 2 minutter, tror jeg. Ja, jeg husker jeg er så... jeg er ikke så god i regning og sånn. Det er så syke bil. Hvor er det vi skal? Skal vi igjen her, faktisk? Ja, jeg jobber med det. Kom her, bra. Kom i ferden og fikk bil. Ja. Her må vi jo gjøre en gang til. Fordi, nå tjener jeg såpass mye, 8000. Det er bra. Så vi burde kjøre på. Kan dere høre noe bakgrunnsstøy, men ja, hvem bryr seg. Her går egentlig ganske greit da. Kjører jo ganske fort. Den bilen her er ganske grei å kjøre med egentlig. Den er ganske kjapp og sånn. Jeg skal prøve å slå rekorden med 8200, hva det jeg fikk. Tror du det? Jeg tror det der var bedre. Ja, det var det. 800 kroner bedre. Slap mission. Er du klar med Game of War? Nei, vi skal ikke ha noe Game of War her. Det er bare dumt. Jeg skal prøve å se om det er lyset der går an. Ja, det er bare veldig tydelig. Mer tydelig. Nei! Nei! Åh! Oi! Den har vi jo, og så har jeg fått den, New Love, og så den har jeg fått, og så tror jeg har fått, ja, Mommy's Wedding, men den har jeg ikke klart, så vi har ikke fått Fast Parking Drive, så Angry Girlfriend, og så har vi Fast and Furry Orange, tror jeg, Pile Up, og Dangerous Roads, og så Life of Walk, ja, den er jo den, ja, ja. Vi skal prøve den New Love. Yes, vi skal bruke den bilen. Wow, you have fallen now. Take your girlfriend to dinner. Don't forget, she does like when they on the traffic. Oi. Så vi må være kjapp. Det er greit. Jeg skal ta den med en. 30 minutter. Det er klør i nesa. Da må jeg snitt mat på. Tut-tut! Ligger den fløyta på denne bilen? Tut-tut!
Boom! Woo! Halla, dame! Jeg vet ikke, står noen der, men da skal du noe gjøre. Å, klarer den svin? Ja, jeg klarer den. Tut-tut! Tut-tut! Her er det trafikkulykker, vet du. Det er ikke bra. Det er ikke bra, da klarer vi å snikke oss forbi den. Ja, det gjør vi! Woo! Jeg har 30 sekunder igjen. Vi må være kjapp. Nei! Åh, herregud. Men jeg skjønner feil. Free money watch video. DNA. Halla. Blood Brothers 2. Åh! Jeg fikk faktisk litt lyst til å prøve det, som en bra reklame. Reklame. Ikke reklame, men reklame. Men ja, til dere som bor i Narvik, trenger hjelp med sånne små jobber, sånn mokkesnø. Hvis dere har hund, så kan vi passe den og sånn. Vi, meg og en kompis som jeg, skal... Vi har laget et lite firma, skjønner du? Så ja, de som bor i Narvik, slash... MNS Håkvik, ikke Sjomen. Sjomenes går vel greie. Og Narvik sentrum, og Ankenes sentrum, liksom. Det er det som er... Ja. Også Beisfjord, da, selvfølgelig. Kan ikke glemme Beisfjord. Men oppstår dere som bor i Beisfjorden, det blir kanskje litt dyrere hvis... ja, hvis... hvis dere... Nei, åh! Ok, 7 sekunder, det her klarer vi. Kom igjen, kom igjen. Men jeg var på så dot. Åh, oh, oh, oh. 10.000. Oh my god. Gjør. Den her har vi tatt, så den gidder ikke mange. Men, ja. Fikk vi en ny venn. Veldene. Veldig etter. Jeg tror jeg sa det. Så det er nok. Det er noe ikke da. Det er... Oi. Jeg har sykebil på brav. We have a journal. Jeg tror vi gjør det. Ja, vi får lese det selv. Hvis dere er klar. Han har laget Donald Witzer med han. Nei, han er skal jobbe med. Seriøst, din dumme grønne bil. Kjør dem etter veien, det går ikke an. Sånn ja, inn her. Bra. Kjører vi inn her. Kjører vi på. Vi må bare se den da. Her burde det bil ulykke. Det ser vi jo her nå. Trailer opp på en bil, og når den bilen er skjøpt til å si, ja, litt av folk, vet du. Sånn, kjør, fort oss. Til sykehuset. Fort. Nei!
Ja. Men denne episoden kommer til å være sammenhengende med den episoden dere ser etterpå. Kan vi si i morgen. Ja. Trykk liker, og der ser du en bil kommer til å se meg. Trykk liker hvis du vil, og abonner på kanalen. Ja, gjør det du.